Hva var det jeg sa? Recognito Argon Daniel Sebastian skulle på ungt blod vinne Norgesmestertittelen og ungt blodtittelen. Altså, det jo ingen hemmelighet at vi som faktisk villige til å gå de ekstra skrittene, gjør det og går de ekstra skrittene. Og ikke bare det, vi kommer ut seirende. Du ser det både på pokalen hans som ungt blodmester 2015, og meg som andre gang Norgesmester i wrestling. Og hva har du der hjemme å si til det? Synes du fortsatt at det jeg gjør, det Argon gjør, måten vi gjør tingene våre på, synes du fortsatt det dumt? Det gir resultater. Det mer enn det der som Ruslan driver med og Heres driver med. Driver og later som at, wow, jeg kan fly, wow, jeg gjør kule ting som publikum liker meg. Det gir jeg en god F i. Det jeg bryr meg om, det pengene og det gullet. Sant, Argon? Ikke mer å si. Recognito, vi dømt, du har gjort den det, altså. Den vår, og den vår. Det ikke meg og han. There's no I in team, right? Right? Nei. Greit. Men det greit. Vi snakkes. Recognito ut. Yeah, boy.